Jeg heter Jeanette, er 32 år, og jeg jobber som personlig trener. Utdanningen hos AFPT tok jeg fordi jeg hadde hørt veldig mye bra om AFPT. Mange av de som hadde tatt utdannelsen sin der hadde klart seg bra som personlige trenere. Og så hadde jeg hørt at foreleserne var ekstremt dyktige, og det synes jeg var veldig viktig i mitt valg. Det var ekstremt lærerikt. Det var jo gøy. Man lærte veldig mye nytt, men kanskje det jeg følte jeg lærte mest var egentlig mye om meg selv. Og hvordan man skulle håndtere mange forskjellige typer mennesker. Kanskje det som fanget min interesse mest. Men selvfølgelig mye om kropp og trening og muskelvekst og vektnedgang og alle disse tingene også, som selvfølgelig er viktig å kunne om. Men personlig utvikling er kanskje det som jeg tar med meg mest fra studiet. Altså, jeg synes de er helt typ topp, skal jeg være ærlig. De er veldig faglig dyktige, men de er også veldig dyktige med mennesker. Jeg føler de ser menneskene som er på kurs, og de hjelper hvert individ for den som de er. Og så er de gøyale. De får timene til å gå unna. Man koser seg under forelesninger. Videregående lærerne føler jeg kanskje var litt mer A4, litt mer strikt. Her føler jeg det var litt mer humor, litt mer gøy. Og så brenner de ekstremt for yrket. Den ene tingen jeg lærte mest, det var det å måtte se andre mennesker fra sitt ståsted. Jeg var kanskje en person som så ting fra mitt eget ståsted, men det å være åpen og se andre, høre på andre og stole på at det de føler, det er reelt. Det var jo en ting, og så er det jo alt med det faglige, da. Jeg har lært veldig mye på hvordan man skal effektivisere ting. Rett og slett at jeg har kunnskap om hvordan man når et mål. Jeg gikk jo fra en fast jobb, som jeg sa opp, til å skulle være 100% selvstendig næringsdrivende PT. Og for meg så var det ikke noe alternativ å ikke få det til. Så det var jo bare å kjøre i gang og sanke inn til kartleggingstimer og snakke med mest mulig mennesker og medlemmer og ja, jobbe ekstremt hardt mange, mange timer hver eneste dag til man klarte å bygge seg opp dit man ønsket å være. Magien i klasserommet for meg var jo rett og slett det at vi samles mange mennesker med felles interesse og et engasjement. Magien var også det at man på en måte kan sparre med hverandre og lære av hverandre. Det synes jeg var helt fantastisk. En typisk dag er jo egentlig å komme på jobb. Da gjør jeg turnus og rydder senter. Gjør det klart. Finner frem de menneskene jeg skal trene den dagen i permen. Så jeg har lappene klare. Og så er det jo egentlig å gå ut på gulvet. Jeg jobber fulltid som PT i dag. Så jeg jobber jo mye dagtid, jeg da. Men har en kveld i uka som jeg jobber ved siden av det. Mest på grunn av at jeg har små barn. Ja, så det passer på en måte inn i min timeplan best. Men jeg ser jo også at det er jo et stort behov for PT på kveldstid. Mange trener etter arbeidstid. Og det er jo fint å se senteret fra begge, altså både dagtid og kveldstidsperspektiv. For det er to forskjellige arenaer å være på jobb. PT er verdens beste yrke.
ikke fordi det en frihet. Jeg jobber jo med noe som jeg synes ekstremt interessant og som jeg elsker. Og så får jeg treffe veldig mye mennesker. Og jeg lærer veldig mye av menneskene rundt meg. Så jeg synes det kjempeinteressant og veldig gøy. Og jeg har ekstremt mye forskjellige kunder, men jeg har kanskje mest av dame 35-50. Det vel min hovedgruppe, men jeg har også unge og jeg har eldre og menn og damer. Men mest hverdagslige mennesker, sånn som meg selv. Ja. Jeg får vel høre ganske ofte at jeg energisk. Det var en som sa til meg her for litt siden at det står på den plakaten din står det at det er treningsglede. Og hun sa, jaggu meg, så det treningsglede med deg. Og det kjenner jeg at jeg synes er veldig artig. Og så det jo veldig mange som synes at jeg flink på å hjelpe dem mentalt. At de kommer over barrierer de ikke ville kommet over selv. At jeg pusher de litt, pusher de pent, men nok til at de tør å bikke over terskelen. Jeg har tenkt å jobbe med trening hele livet. Det jeg helt sikker på. Ja, jeg kjenner meg veldig hjemme her. Jeg jo veldig glad i salg, da. Salgsbiten det synes jeg veldig, det liker jeg godt. Og så synes jeg det var litt interessant å lære om utholdenhet. Jeg har tatt en del. Weight trainer, sertifisert trener for barn og unge. Salgkommunikasjon og coaching, kostholdsveileder, biomekanikk. Man blir aldri ferdig utlært.